ja. Kom da. Og den ligger hjemme. Å ja. Så jeg har en ny iPad. Men når jeg har den andre kunnet, da får jeg ikke lov å ha mer. Nei, for du har fått ny. Ja, det er helt riktig. Hvis jeg får den andre kunnet, ja, da får jeg ingen mer. Nei, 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 nei. Uff, ta meg. Se på der! Ja, de er veldig trege. I like the view. You do? Ja. Nye. Babe. Babe. I like the view. Sabi mo na, you do? You do? Kom da. Go, go, go. Go, go. Da mamma. Det mamma pappa dreiging. Da mamma pappa dreiging. Vi dreiging. Ja, det gøy dreig. Ja. Når jeg skal i barnehagen, da det gøy dreig. Ja. Det kan man si. Du bare klage. Du kan bare klage til mamma pappa. Det så treg! I like you do. I like you boo. I like you boo. I like you boo. Boo, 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 boo. Se på det, de er begge to. Dere er så treg. Ja. Alle hett. Solberg, ikke leke med den brosen din. Det regner. Jeg må ha på jakka. Ja, men hvor det jakka di da? Her. Hvor den min jakke? Kom da, be. Kom da, be. Det på sent nå. Nå har mamma og pappa ikke tatt med seg jakka. Kom da. Jakka. Jakka, jakka. Men det er masse penger da. Jeg har fått mat. Hva da? Jeg heier. Hvor gøy. Du er ikke naken, jeg. Hey, kids! Bye! Hey, kids! Bye! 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 Bye!
Lipat daw kami kasi may dami ng
Men jeg har masse penger da. Jeg har fått mat. Hva er det da? Jeg er heilig. Og jeg... Du kan nappe om jeg. Hei hei gud! Hei! Hei hei gud! Du får gå til meg! Hei, det er god! Nei! Det er vel ingenting oppi deg? Pompri? Pompri? Jeg har pompri også. Jeg har hamburger. Pompri? Jag har hamburgare. Så går jag med salt. Oj pappa, nu är jag snart på. Hello, Ape. Ape. Pia. Pia. Playing kiss, Pia. Pia. Playing kiss. Ayaw. Cell phone time. Sulbay. Sulbay. Bungog si Inday. Ayaw dito. May son. Pilam. Pilam. Peace out. Ama yalah istirahat. Tu. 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 T